dere, dette er Caroline. Etter jeg kom hjem fra seiltur, har det kommet masse spørsmål om jeg kan fortsette å lage ukesblogger, eller begynne å lage ukesblogger. Jeg skal prøve meg på det. Skal det foregå fra mandag til søndag, for i dag er det onsdag, så da har jeg allerede feilet litt her da. Men vi kan jo blate som uka begynner i dag. Vi har kommet oss i et nytt hus, som kanskje er en litt sånn, hva skjer? Vi har fått lov å flytte inn her, det er huset til foreldre til Jakob, eller det andre, ja. Eller, ja. Vi har puttet en del ting her. Vi var og kjøpte oss litt mat i går for litt penger. Var hjemme hos meg og hentet litt ting. Så nå har vi kjøkkenutstyr, og vi har mat. Og vi har fått oss en TV her. Så da har vi i hvert fall det vi trenger. Og internett. Internett er veldig viktig. Jeg kan vise dere TV-en og maten og alt. Som kan muligens ikke være så interessant, men vi prøver. TV-en. Sofa, så kan vi sitte her og se på. Der er det en godteribit igjen som jeg tar. Legger tilbake en halv. Da har vi akkurat spist frokost, og her ligger jo frokostgreiene. Forskjellige grønnsaker her, og litt i fryseren har vi vel også. Så går vi fra å bo 7 på en båt til å bo 2 i det huset her. Så det kommer til å bli litt av en forandring. Og klare oss på egen hånd også, som er spennende. Vi har søkt studier til neste år, for fristen er i dag. Det er 15. april i dag. Og jeg tok da 1. til 7. klasse lærerutdanning som første valg. Kommer nok til å bli lærerutdanning med mindre jeg bytter om rekkefølge. Gått inn i Helligansen-plisen min, som er deilig. Nå skal jeg egentlig bare drive og redigere litt. Fikkert litt med boka mi, fordi det er virkelig noe jeg har lyst til. Jeg har lyst til å lage en sånn reisedagbok. Både en dagbok for meg, og en dagbok som dere kan fylle. Det tror jeg hadde vært kjempegøy å få til. Så jeg skal begynne å komme litt i gang med det. Sånn at det kanskje kan realiseres en eller annen gang. Og så må vi ta oppvasken. Her er sånn øl, det er kanskje ikke helt sånn som skal være her. Vi brukte disse halvpinnene her, de er jo massive. Da har de brukt første gang, de fra Kuba. Og jeg har også brukt denne her, og jeg er veldig fornøyd. Denne kjøpte jeg i Key West. Når vi skal studere skal vi flytte ut, og jeg skal jo flytte til Oslo. Jakob skal også kanskje flytte til Oslo. Og da kommer det til å bli ordentlig med flyttevlogger og masse sånne som jeg gleder meg til. I går når vi hentet ting så var jeg sånn, ah, jeg gleder meg til å pakke ut og vaske kjøkkenutstyr som jeg kan putte inn igjen her. Jeg vet ikke hvorfor jeg synes det er så gøy å dulldildalle med sånne ting. Så vi kan bare begynne med dagen. Ja, jeg gidder ikke TikTok-danser nå. Det gidder vi for sikkert. Og forresten, ost, det er så steindyrt. Det visste jeg egentlig ikke før, men herregud, 100 for en ost. Oi, vi har lilla vann. Er det lilla? Det er glipp av det. Å fy fader! Har du lyst til å ta det igjen? Ja. Det ser jo helt gift ut. Det er hvordan man får lilla hår. Hvis det er en dusj i dette vannet her, så blir det lilla. Lifehack. Tenk å bruke noe lilla shampoo her i går. I dag er det veldig fint, flott vær. Se på det. Dette ord. Hvor er sola? Der er sola, vet du. Nå skal vi flytte senga til Jakob opp. Og det er ikke bare bare. Jeg må alt løsnes. Get some waffles, what was that? Facing your own, 101. Competition. Vanligvis når jeg lager vafler, så føler jeg egentlig ikke bare oppskrift. Fordi det er jo egentlig basic å bare putte opp litt grei. Samme pannepakker, og det er bare putte opp litt. Nå har jeg vært ute og gått tur. Jeg har fått trent, spist vafler. Og nå er det taco-tid. Jeg må dekke på bordet faktisk, det glemte jeg. Hallo, i dag er det torsdag. Og det har poppet opp en nesten sånn inneflekk i panna mi. Jeg har liksom alltid her. Men å ha en sånn som stikker ut der, det er noe helt annet. Det er jo faktisk nesten ikke synlig engang. Jeg tror jeg synes det var mye mer synlig enn det den egentlig var. I dag er planen å rive ned en vegg. Så her er det et kott. Og på soverommet også så er det et kott. Så da skal vi rive den veggen der, så det blir et stort rom der, så kunne vi male. Sette opp litt klesinger og sånn, sånn at det kan bli en slags walk-in closet. Det er ikke det drømmen egentlig. Vi har fått inn senga da på soverommet og kommode. Nå begynner det å se litt ut som et ekte soverom. Og gardiner fikk vi også opp i går faktisk. Så da ser det. Du kan gjette hvem som sover der og hvem som sover der. Fint teppe der. Og her er gardina. Veldig flott.
så kommoden der. Noen særlige planer i dag. Hvor var jeg med Ida på gåtur, som var veldig koselig. Nå så skal jeg bare sette meg ned og redigere litt, så det kanskje ikke så spennende å få med seg. Men kjøkkenutstyr har vi i hvert fall fått litt på plass. Dere kan få se det også. Her ute er det masse saker. Vi lagde vafler i går med vaffeljerne. Du vet jeg er gammel når det liksom er kos å lage vafler med vaffeljern. At det liksom er høydepunktet. Og sånn inndeling her, men forløpig ser det sånn her ut. Ja, nå er det jo ganske så tomt, fordi vi har jo drikket kaffe og er i vaskemaskinen. Oppvaskmaskinen, vaskemaskinen er det man har klær i, Karo. Kanskje det blir en liten workout etterpå med sånne her Chloe-ting. Alle dere prater om det, så la oss se om det er bra. Se her, dere. Har vi en redigeringsflow? Reagerer på mine gamle videoer? Jeg digger det. Da har jeg fått oppvaskmaskinen opp og går, og jeg gleder meg til å se resultatet. Åh, i dag er ikke dagen min i utseendet. Jeg våkna på bare, fy faen, i dag ser jeg ikke ut. I går var det stikk motsatt, jeg bare, fy faen, så digger jeg egentlig ser ut. Så det kan gå veldig opp og ned. Jakob driver fortsatt med den der walk-in closeten. Jeg skal begynne å rake litt nå. Det er så liten kid. Denne gangen skal jeg filme at jeg gjør det, for jeg filmer ikke at jeg trente nå, og da kan den ikke tro på meg, siden, ja, man kan jo bare fake en vlog. Ser du meg nå, eller? Etter den vloggen her så har jeg gått fra faktisk å være 20 år til å bli 60. Det er jo ikke så positivt egentlig. Nå skal jeg i hvert fall rake meg ferdig og så med dusje, lage middag, gjøre de vanlige arbeidsoppgavene til en 60-åring. Pensionist. Her lager jeg middag. Se på det. Jakob sitter og venter. Og her har jeg rakt ut da, hele her. Fornøyd. Og er det sånn lys her inne? Nå har han laget planker som har passet langs hele. Så da er det bare for mart. Det der lyset orker jeg ikke. Hei dere, i dag er det fredag. Og jeg skal lage whipped coffee. Som det heter på TikTok, og som det heter ikke på TikTok. Dalgona kaffe. Jakob tror ikke det er mulig å lage det. Så jeg skal prove in f***ing wrong. Tror du at det går an? Jeg tror det går an, jeg. Så nå tror du det går an noen som er foran kamera? Ja, men det blir ikke noen kremete sånn som du skal ha til. Da får vi se hvordan det blir. Vi skal i hvert fall, vi har instant kaffe her, eller som også heter på norsk, pulverkaffe. Og så har vi sukker og kokende vann. Så nå vurderer jeg å bruke kokevannet til egget, men blir det eggsmak på det da? Her blir lyd her. Oi! Hva? Ødelegger jeg sånn litt. Å nei! Jakob satt fast til gendersen i en spiker. Kan sikkert løses. Det står jo der hvor lenge. Åh, hvordan klarer jeg det der? Altså, de vinklene er kanskje ikke de beste jeg har vært borte. Så det at jeg gjør det her mest fordi at jeg tror Jakob, eller jeg skal vise Jakob feil. Det gjør litt om hvordan jeg er som person. Har du iset? Nei. Har du ikke iset? Jeg kommer ikke langt. Og røre sammen. Nå skal man røre det i sånne her kvarter eller noe. Vi har ikke noen håndmikser eller noe i den duren, så det er egen håndkraft. Lykke til, sier jeg bare. Du har ikke troa, du. Kom igjen, vær snill, ikke til å gjøre noe feil. Nå kommer jeg til å grine. Åh, jeg ble helt sliten i hånda, vet du. Men nå har jeg ikke isbytter, så kan jeg få lage en ny sånn TikTok-trendy video. Ok, nå begynner det å se sånn ut etter en 5 minutters tid. Oi! Oi! Ja, jeg lurer på om det skal være litt tjukkere egentlig, fordi mange sier du gjør det sånn i 20 minutter, men du ser jo musklerne mine da. Wow! Det er på grunn av sukker, det blir sånn da. Jeg liker bedre meg, tror jeg. Fordi du fortjener det. Barsk på kjøkken. For en deilig kommentar å høre deg si det, Jakob. Dette er det beste å gjøre sånn her. Sånn her er det beste å gjøre. Se drittig ut og møvle, men jeg tror ikke det er så godt. Hva er det å gjøre? Enkelt ut. Det skal liksom se litt innspå ut med sånne isbiter og sånn. Jeg lurer på om det smaker karamell. Det tror jeg ikke. Føler ikke dette er så innspå, men røre det sammen. Ja, hva synes vi om dette egentlig? Nå ser det som bæsj. Ja, jeg tror han må ha isbiter. Dette var skikkelig ekkelt. For søt nok. Litt for søt, svart kaffe, varm svart kaffe. That's a winner. Du kan få den, du. Det var veldig kul, da. Min er veldig tjukk, jeg tror jeg må være litt mjølt. Men vi får prøve en annen gang med isbiter, så kanskje det får litt mer sånn der kald feeling. Nå var det sånn en luka. I sola. Det er skikkelig fint vær i dag. Helt blått. Se på det. Wow. Hun har nok trent. Jeg har tatt meg en liten økt.
Dag to ble det vel. Skal jeg dusje, og så skal jeg reise til venninne som har invitert meg på bursdagsmiddag for meg. Så vi to skal spise middag sammen, så det blir koselig med litt sosialisering. Hei igjen, nå er det lørdag, og har vært på butikken. Eller jeg var det for litt siden. Altså, ukesvlogg er vanskelig. Når jeg bestemmer meg for å vlogge en dag, det er det mye lettere, for da vlogger jeg ikke sant sånn igjen. Men en hel uke så er det sånn, plutselig så glemmer jeg det litt, og så glemmer jeg... Nei, jeg skjønner de som gjør det her, og er skikkelig gode på det. Wow. Jeg har kjøpt litt brød som er lagt i fryseren, noen nytt kjøtt. Jeg har kjøpt meg tamponger. Vi har kjøpt 4 for 30 på sånn her, så jeg gunner på med det, fordi Farris er livet. Jeg har rakt enda mer i dag. Og nå har plenen... Ja, nå blir jeg jo automatisk en gammel dame da, men plenen har blitt grønn etter det første vi raket for noen dager siden. Det er magisk, dere skal få se. Hvis det interesserer noen i det hele tatt, kanskje bestemor hvis du ser på akkurat nå. Se på det. Der er det grønt. Det begynner å bli grønt. Jeg får ta fatt på denne vaskingen. Jeg vet ikke helt hvordan jeg skal filme. Jeg har litt problemer med hvordan stativ er, hvordan jeg skal ha kamera og sånn. Magisk vær, kan vi egentlig bare snakke om det. Altså, det er så fint vær om dagen. Jeg blir veldig glad av bra vær, men samtidig så blir jeg litt sånn, jeg føler meg ute hele tiden. Nå skal jeg lage pizza der inne her, fordi vi får middagsbesøk etterpå. Så med mine kokkeferdigheter så kan det her gå, det kan gå helt på jorda. Altså, jeg tenker pizza der, det tenker du kanskje super lett, men av en eller annen grunn så er jeg alltid god på å feile. Vi får nemlig middagsbesøk av mamma, pappa og Martine og Nora. Igjen et tegn på at det er sånn 50 pluss som burde se på det her. Men det blir koselig. Vi har ikke noe utegreier å sitte ute med, men vi kan jo sikkert skille på trammen og sånn. Vi har lagd 2 porsjoner, og vi har sånne mellomstore bollebar. Så dette er jo til og med gryte, men man får tage det man haver. Nå er plenen ferdig rakt, og jeg har rakt og rakt og rakt og rakt nå, føler jeg. Så musklene mine føles ut som... Family visit. Vi har spist pizza. Nå setter vi opp en stang til å ha kleshengere på. Min jobb er egentlig bare å holde fast uten nødvendighet. Mer nødvendighet i kassene? Min jobb er å holde fast, var det det så? Åh, det er ironisk. Get some quick. Get some quick. Get some quick. Amanda, best dagen i uka! Vi har spist frokost. Vi hadde jo pizza i går, så jeg har restepizza det her, som jeg skal lage pizzasnurrer av til i dag, tenkte jeg. Skal jeg filme en video til Martin etterpå, Multiguru på YouTube, hvor jeg skal brette en plastpose. Får vi se om det her blir pizzasnurrer. Vel, ja. Alright ut, det ser godt ut, så dette her blir nok litt sånn lunsj og middag for meg og Jakob i dag. Filmingen min er jo også ræv, så det er jo fint. Da har vi hatt en liten runde med brannalarmen. Luft på. Prøv å varme opp huset, og så er det rett på scratch. Hei, ja. Siste dag av vloggen. I dag så skal vi levere bilen, som jeg sa. Tror jeg, i går. Ja, vi skal levere bilen, så jeg tatt meg litt bedre klær i dag enn jeg hatt meg de tidligere dagene. Det er i hvert fall dette. Svart dressbukse, grønne cardigan og en hvit t-skjorte under. Kjempevarmt i dag, så hvis vi er litt ute så kan jeg ta av meg den her og bare gå i t-skjorta, for det er veldig, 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 veldig digg i dag. Så husker denne cardigan her, for den er litt sånn, det er litt bestemor, men den er også litt sånn... Jeg tok med meg kameraet mitt. Hva var det jeg ikke gjorde? Vlogga. Vi har vært hos farmor, satt opp et sånt minidrivhus for henne, og så har jeg kjøpt meg en sånn, noen sånne tusjer. Hei, Humla! Der kommer Humla, der er samme fugle. Ikke at jeg har laget maten her, fordi dette er farmors rester. Restemiddag, det er deiligere. Vi har en sånn her, at jeg spiser. Ja, jeg får aldri den vinkeren jeg vil ha. De øya ser jo kjempeekle ut. Jeg skal være den. Det er også morsomt når det er sånn fortfilm av folk som spiser, for det er sånn. Og det er morsomt. Så nå er det torsdag morgen, og jeg tenkte bare å avslutte vloggen, fordi nå har det gått en hel uke, og jeg har ikke
begynt å redigere enda. Jeg håper i hvert fall dere likte denne ukesvloggen her. Så skal jeg prøve å fortsette å lage litt ukesvlogger hvis det er noe dere ønsker. Si ifra. Hva andre ønsker om det. Takk for nå. Ha det.